Armbånd er Swarovski-kristaller. Da er tre ferdig. Hvite, små trær har jeg satt de sammen til å bli det store som det er nå. Det gjorde jeg for flere år siden. Jeg tror ikke de selger så store hvite trær. Om de gjør det, så hadde fasongen vært litt annerledes. Dette er litt sånn skandinavisk fasong. Ikke helt perfekt, men likevel ganske ok. På den måten jeg ønsker det, for det skal ikke være... Altså, perfekt er ikke perfekt. Det er litt riktig. Det er da pyntet egentlig med litt sånn, jeg kaller det litt sånn fyllkuler, at det er en god del kuler lagt på først. Det er ikke sånn som det andre svære, at det er en av hver ting. Men det er det på mot slutten, så har jeg tatt en av hver ting ytterst da. Og det er også en måte å gjøre det på, det er mer lettvint. Hvis man skal ha et tre med veldig mye pynt og ikke bruke for mye tid eller penger på det, så kan man da kjøpe rimelige kuler og så fylle opp og henge det pene på utsiden da. Og så er det mye sånne, litt sånne kristaller som gjør at når de henger innimellom og du beveger deg i rommet, så skinner det og det glitrer til treet når det kommer sånne ting. Ellers er det også kuler her fra jeg var liten, som jeg har lavet i mitt barndomshjem, som også var på juletreet vårt. Det er disse her. De er jo snart 100 år gamle. Dette er en av min mormors gamle kuler i glass. Det er mange engler på treet og flere i rommet, så jeg er veldig glad i engler. Ikke en sånn engel. Nå finner jeg ikke de sølvklærne som skal være i vinduet. Der er de. Hvit designers guildkasse. Nå skal disse barbiene mine bort for en liten stund da. De er jo med, men akkurat disse her, de er ikke kledd for anledningen, for å si det på den måten. Ja, det var jo vanvittig typisk at vi fikk en bil, en trailer utenfor vinduet som står og gneldrer. Du, jeg tror kanskje du må flytte den bilen, fordi vi driver noe opptak her inne. Ja, men det er flott. Takk. Ok da. Dette er da duken til spisebordet. Det er flere av disse tingene som er fra mitt barndomshjem også, som jeg har med meg. Og blant annet så er det da denne snekristallen. Den er jo litt sånn kjent. Det er en sånn isball da, som er en sånn gjenganger fra gammelt da, som er en sånn sneball til å ha lys i. Dette her er en engel som jeg har lavet for flere år siden. Det er jo da min storesøster fikk sitt første barn, Hermine, så oppkalte jeg den dukken etter henne. Det er da isprinsessen Hermine. Hun har jeg laget i leire, da jeg sydd kjolen og sydd kåpen. Den her kåpen har jeg kantet i kaninpels. Kjolen har fått glassperler sydd på nederst. Og i front så er det små Swarovski-kristaller. Armbåndet er Swarovski-kristaller. Her er det en saltvannsperle. Og rundt halsen har vi fått sølvperler og en Swarovski-kristall.
Hårbåndet har en diamant. Sist, men ikke minst, så har hun fått mitt hår. Som jeg klippet av meg og satt på dukken. Etter det så leverte jeg den til en gullsmed og fikk faktisk da en takst. Det var litt artig hele prosjektet. Så nå skal hun settes i monter for jul. Disse stjernene plasserer jeg på Barbie-bildet. Hun har betydd utrolig mye for meg fra jeg var liten. Min mor kunne plassere henne i min seng om morgenen, altså dukken. Så kunne hun holde på rundt i huset en time eller annen. Jeg satt bare og beundret henne. Så hun er en av de få kvinnene som har vært i min seng. Disse renstyrene har jeg kjøpt som et sett. To og to med slede. Så jeg kjøpte tre pakker for å få to i front. Og så ville jeg ha en foran. Da var jeg nødt til å kjøpe tre pakker. De er helt fantastiske om kvelden når de får tre lys i seg. Rudolf i front. Det er Dondon, og det er Blixten. Og jeg husker ikke navnet på disse egentlig, så det har jeg ikke tid til å snakke om. Det har jeg ikke tid til. Nå skal jeg strekke en snor tvers over et vindu, og vise hvor dekorativt det kan bli. Når jeg skal henge opp ting på denne snoren, tar jeg bare det rundt, fanger opp tråden, stikker en tannpirker igjennom, så sitter den. Så slipper jeg å knytte dem fast, for da er det veldig, veldig lett å fjerne dem. Og det å gjøre klar for fjerning, når du tar ting opp, er egentlig et tips i seg selv. Nå gjør jeg dette som en demonstrasjon, men skulle jeg hatt dette her hengende hele julen, så ville jeg tatt veldig masse. Det skulle gått bungende, synes jeg. Sånn, tenker jeg at man får et visst inntrykk. Så vil jeg ha på en liten slinge. Så avslutter jeg hele seansen med litt glitter. Og gjerne så man ser snoren, det er bare hyggelig. Sånn. Nå kommer Jørgen Foss. Han er en utrolig likende kar, så det blir gøy. Hei, Jørgen! Hei! Hei, så hyggelig! Oi, oi, oi! Du ler av juleklæringen. Nei, nei! Det er liksom, altså, sånn, mer sånn der sjokk-latter. Jeg lov, det sa jeg bare tuller. Wow! Hvordan juletrær du har? Jeg har overhovedet ikke så mye og så flott som dette. Men jeg må ha litt, det må være, det må være mye på. Ja. Det føler jeg, det må være mye på. Det må det være. Så bra, så bra. Men dette her var, wow. Jeg har jo oppdaget eBay for første gang. Jeg har ikke oppdaget den da, så det er ikke noe. Oh my god, så jeg har da gått litt amok på sånn julepynt-shopping. For nå har det kommet mye rart fra Hongkong, Beijing og China, altså. Noe er kult, og noe er så stygt at det kan se ut som det er laget i en barnehage. Men det tok meg i å faktisk tenke på at det faktisk kan hende at det er laget i en barnehage. Jeg ble litt sånn småredd for det. Nei, altså det går jo i egentlig alt. Jeg bor jo for meg selv, sånn at jeg må liksom gjøre det litt i mitt, og da har jeg rett og slett gått litt amok. Jeg tror kanskje det rareste var rett og slett et toaletttrekk i nissedrakt. Gud av meg! Du sitter litt fast, du. Men hva gjør vi nå? Nå må du hente jekk! Nei, det er bare kødda. Ja, men vi... Det går bra. Det gjør det? Ja, det gjør det. Ja, det gjør det. Det gjør det. Sånn. Åh, fantastisk! I fjor var jo for første gang, for jeg er jo relativt ung og flyttet hjemmefra og skulle ha liksom første jul og greier, og så skulle jeg ha ekte juletre. Det var jeg opptatt av. På vei da til et møte, så ser jeg på dere, ok, nå har jeg 10 minutter, jeg løper ned på Sagen, og så kjøper jeg det juletreet, ikke sant? Og da skulle jeg da frakte dette her opp da til meg, ikke sant? På glatta, ikke sant? Det er svære treet, ikke sant? Over skulderen. Og fyker oppover, og så går jeg på en sånn isfjell. Og jeg på ryggen, og treet fremover, og... Å, men problemet er, akkurat da kommer 20-bussen forbi. Og jeg bare... jeg hørte bare latteren inn fra 20-bussen! Ah, så koselig. Ja, skal se, jeg må ha litt sånn en sånn. Ren akkurat. Det er litt tidlig, det er litt tidlig. Fortell om din jul. Det har vært en fantastisk ting fordi mamma og pappa skilte seg når jeg var sånn rundt 12 år.
Men så har vi fortsatt en tradisjon som jeg tror kanskje ikke så vanlig blant skilte folk egentlig, men som har betydd veldig mye for oss som barn og den dag i dag, og det at på julaften så mamma, pappa og liksom alle sammen. Så utrolig hyggelig. Og det fantastisk å liksom kunne være, for jula det handler om å være sammen med de du bryr deg om og de som er det nærmest. Ja. Og da synes jeg det fantastisk å kunne møte hele familien på julaften da. Men så spiser vi, vi sånn typisk sånn Østland da, ikke sant? Så da det jo ribbe og medisterkaker og julepølse og liksom den tradisjonelle biten der. Min far han jo kokk da. Så det litt morsomt når liksom, vi hos mor da, fordi far pleier alltid å komme litt og liksom, følge med litt og se at alt går greit. Og, det jo stort sett bra. Bra, ja. De jo flinke. Men man jo alltid redd for litt tenner, og man jo liksom... Tenner? Ja, altså når man biter denne ribba, ikke, sånn, jeg sa når man biter denne svoren, ikke sant, sånn, ja. Så kanskje er helt sånn du bare, ok, går det bra? Men jeg var jo... Jeg trodde du trodde at grisen tenner fulgte med ribben, jeg var helt... Nei, jeg har allerede litt sånn kjøttfobi, men ok, greit. Da, går det rundt juletreet? Nei, vi går ikke rundt juletreet. Nei. Jeg prøvde å innføre sanghefter. Sanghefter? Hva tenker du på det? Ja, for jeg jo veldig glad i, altså jeg kan ikke synge, men jeg veldig glad i å synge. Grønne, glitrende tre. Det jobbes hardt mot det, kan jeg si fra min, spesielt min søsters side. Men du er veldig beskjedet med godteri, Jørgen. Det er fortsatt litt tidlig, da. Ja, men jeg vet at du har også vært leder for en... Landsforeningen for overvekt. Ja, ja. Vil det da si at du har blitt helt sånn imot, for du spiser jo ingenting? Nei, jeg overhodet ikke. Det bare passer seg ikke, for de hoppes i kommentarfeltet til Dagbladet. Men absolutt, altså jeg ikke noe sånn anti-godteri i det hele tatt, overhodet ikke. Jeg kan kjøpe godteri og spise når jeg har lyst på det. Men det jula, at du nå på en måte at det har blitt en pris på godteri? Prisdumping på smågodt, det ikke bra for noen, altså. Jeg jo motstander av det, fordi at det handler om vår felles folkehelse. Men jeg har jo vært leder av Landsforeningen for overvekt i mange år, og det har, for meg har det vært en kamp for likestilling, for at folk skal bli sett på som dem de er. At Jørgen ikke skal bli sett på som et lass av fett, ikke sant? Men det veldig mange som på en måte tenker, når de ser en overvektig person, så tenker de en person som lat, som feit, ikke sant, som for veldig manges øyne stygg, ikke sant, som som sofa, sliter, drikker cola, kanskje på NAV. Men det mange som på en måte har de fordommene, og det har vært en sånn mantra for meg å jobbe for at, å vise at det overvektige personer, de møter du overalt, i alle stillinger, i alle jobber, og så de på en måte mennesker. Det Jørgen, de liksom alle de menneskene rundt da. Så det har vært utrolig viktig for meg. Men parallelt med det så har det også vært kampen, fordi det veldig få overvektige mennesker som har lyst til å være overvektig. Det jo ikke sånn at du gnir deg hendene og sier, å Gud, det skal bli så deilig å få hjerte- og karsykdommer og dø tidlig, ikke sant? Ja, nei, det vil man jo ikke, ikke sant? Så, ja, du slapp å bygge det. Ja, jeg slapp å bygge. Jeg fikk en liten sånn... Det her jo en tygger. Ja, ja, ja. Det er jo helt vilt, ser du det? Det er en tygger. Hun har lagt frem en hatt foran seg, klar for å ta imot... Det er jo helt galskap. Ja, hva det du fikk av? Jeg fikk noen mus, jeg liker ikke mus. Ja, det... Velkommen! Det holder an, da. Går det bra? Ja. Du skal fred. Ja, du vil egentlig ha det. Sånn, ja. Og så tar du på først.